Nåde vær med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Den største gaven et menneske kan få, det er frelsen. Og en gave, det er ikke noe vi kan gjøre oss fortjente. Det er ikke noe vi kan kjøpe. For hvis vi gjør oss fortjent til en gave, så blir det jo lønn, eller en lønning. Det kan også være noe vi kjøper. Så da er det jo ikke lenger en gave. Gud er den som gir oss både frelse og tro. Tro på Jesus som vår Herre og frelser. Frelser for det gale som vi har gjort. Det som skiller oss ifra Gud. Og så er det så fint at siden det er en gave, så kan vi åpne opp hendene våre. Og stå med deg og åpne. For å motta det av Gud. Efeserne 2, 8-10, sier. For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Det hviler ikke på gjerninger, for at ingen skal skryte av seg selv. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud på forhånd er lagt ferdige for at vi skal vandre i deg. Så frelsen er noe vi har fått. Så er vi jo da skapt til gode gjerninger, som Gud har forberedt for oss. Har vi tatt imot Guds frelse, så ligger det også en vei klar for oss. Paulus sier at noen av de gode gjerningene som er på den veien for oss, kan være inderlig medfølelse. Det å være god med hverandre. Milde, ydmyke, tålmodige, tilgivende, kjærlige og takknemlige. Og dette er evangeliet. Det at Gud ga seg selv for oss av sin egen gode vilje. Og det er ikke bare for min skole for himmelbilletten. Men også for at for livet vårt her på jord. Kjære gode Gud, takk for dine gaver til oss. Takk for at vi kan ta imot deg og hvile i at du har frelst oss. Takk for at det du har lagt til rette i våre liv. Styrk oss til å leve ut de gode gjerningene du har for oss. Vær med oss med din fred, Gud. Fred og kjærlighet nå i de her tiden. Med mye isolering og redsel for å bli syk. Kom du, Gud, med din frelse. I Jesu navn. Amen. Du er verdig alle sanger vi kan gi. Verdig alle ord som vi kan si.
Verdig hvert eneste åndedrag vi har. Vi lever for deg. Vi lever for deg. Jesus navnet over alle navn. Jesus den eneste som frelse kan. Verdig hvert eneste åndedrag vi har. Vi lever for deg. Vi lever for deg. Hellig, det finnes ingen lik deg. Ingen overgår deg. Åpne mine øyne i undring og vis meg hvem du er, og fyll meg med din ånd og led meg med kjærlighet til de som er rundt meg. Jesus navnet over alle navn. Jesus den eneste som frelse kan. Verdig hvert eneste åndedrag vi har. Vi lever for deg. Vi lever for deg. Hellig, det finnes ingen lik deg. Ingen overgår deg. Åpne mine øyne i undring og vis meg hvem du er, og fyll meg med din ånd og led meg med kjærlighet til de som er rundt meg. Og jeg vil bygge på din kjærlighet. Det er min faste grunnvoll, og jeg vil sette all min lit til deg. Og jeg vil ikke frykte. Hellig, det finnes ingen lik deg. Ingen overgår deg. Åpne mine øyne i undring og vis meg hvem du er, og fyll meg med din ånd og led meg med kjærlighet til de som er rundt meg.